Altså, hvis du vil ha vekk ugras av plenen din, så har du kun to alternativ. Nummer 1, det er å luke alt for hånd. Det kan jo være litt omfattende, spesielt hvis du har mye ugras. Jeg prøver på denne. Her har vi en løvetann. Bra. Shit. Bra, makk. Bra. Det var bra. Makk. Bra. Enda en makk. Steike. Nå knekker vi oss inn her. Her ser vi den. Så. Det var den. Nå skar jeg selvfølgelig ikke djupt nok her, da. Jeg står igjen her, men så setter du den bare ned i. Jeg tror ikke han sånn står. Men kult med sågmakk. Det blir spennende å se komposten mot det, må jeg si. Vi skal ta et ugras her borte i sand, og se om vi finner makk. Det er jo helt random, da, men se om vi finner en like stor. Åh, løvetann. Og vi får opp en makk her, også. Det er ikke veldig scientific dette her, bare ta en random. Det var jo mye fastere her. Kan det være tilfeldig? Det klarer for den kjennes mye for. Ja. Tok litt uventet vending her nå. Vi får spraye ugras. Da er det et alternativ, i hvert fall i Norge. Som for oss i hobbyhager da. Det er dette her. Plenrens, granulat og flytende. Folk hevder jo hardnakka at denne er mye bedre. Vi har jo en plen her som er delt i to fra før. Og plenen her er 200 kvadrat. Da kan vi ta 100 kvadrat med den. Så tar vi 100 kvadrat på denne. Og så kan vi se. Da blander ut ferdig her. 200 milliliter i 5 liter. Tenker her også står det egentlig helt til slutt. At du skal være litt midt på. Forsiktighetsregler. Vernehandsker, gummi, vernebriller, heldekkende tøy. Jeg kan tulle masse med plenen, men jeg tenker her da. Her følger vi doseringen. Her ikke. Denne her bare firer vi ut. Den er også litt jern i seg, så den kan bli ganske bra. Men casen her nå, det som gjør dette her litt spesielt, det er det at på den så står det at nysådde plener bør ikke behandles de første 6 måneder. Under en måned sier vi sådde her nå, altså med støttesådde. Den tok på kompost, det der med møkk og sand. Men det står faktisk ingenting om det her. Her står det ikke 6 måneder, her står det ingenting. Kanskje denne er trygg da? Det er mange som lurer på, funker dette her da? Ja, vi kan jo se på noen tidligere eksempel. For i juni, da sprayet jeg plenrens her oppe. Der hadde jeg en kløverspott. Det var 2 ganske gode kløvere. Jeg sprayet den ene. Så viste jeg hvordan det var etter et døgn eller to, at det var begynt å visne. Skal vi se hvordan det er nå. Sånn som det var det jo egentlig over hele her. Så jeg sprayet den plenrensen der. Ikke der. De som tror plenrensen ikke tar kløver. Den tok i hvert fall de. Det kan være knappe 2 måneder siden nå. Vi skal spraye i sol, nå er det jo skygge, sol, det blir ikke regn, det blir spennende å se. Kanskje at det er litt sol, da blir det ekstra sterk effekt, kanskje, eller blir det motsatt, hvis du vet, så gi en lyd i kommentarfeltet. Nå så du at vi splittet sanden og komposten, lagte vi på tvers fra enden av bringebærbusken der og opp. Etter et tips fra en som kommenterte på forrige film herfra, når vi tok AdBlue, han sa at hvis du kjører den diagonalt på denne her nå, fra det plommetreet eller morellet, ikke hva det er, og midt ned,
Da har vi jo fire spotter her nå. Da har vi spredt granulat både i møkka og i sanden, og vi har spredt den flytende både i møkka og i sanden. Så nå har ikke vi to deler, nå har vi fire deler. Jeg tenker vi må tilbake om en veke, altså. Vi kan spole frem til det. Ok, vi er på dag 5, kanskje. Nok til at vi burde se effekt, i hvert fall. Skal vi se? Det er jo det vi er ute etter. Det er at de skal begynne å bøye seg sånn som denne. Eller sånn som disse. Den. Dette vil vi ha. Da viser at det funker. Du ser at denne begynte å gi seg. Og så på det med å spredde granulaten. Der kan du jo så vidt se. Så ser du dette hvite her. Det er jo et granulat. Jeg prøvde å se om jeg fant noe som var... Det er litt noe som er litt sånn her avspiste, kanskje det er noe med de. Litt sånn små gulet her. Det er både to ting. Det er både litt slitte blad. Nei, det er ikke så hakka denne graden. Så tenker jeg skal vise en ting til. Apropos gulheten. Mutteren sendte et bilde til meg for et par dager siden. Hun var dritfornøyd med grønt og fint det var her. Det er ikke så grønt og fint som det var. Pittelitt gulere i det. Men her var det veldig masse nytt. Og det positive er jo at alt det nye her, det står fint. Tenk at dette her har tålt det godt, men en liten sånn gulning har det vært blitt i det. Det begynner å bli rommet høst. Ugras er jo på gang vekk. Du så det var litt sånn antydning til gul. Jeg tenker for å hjelpe til med den gul, lille gulningen vi så, så hiver vi igjen gjødsel. Helgjødsel grønn med jern. Så blir det jo den siste vanlige gjødselen vi tar i år. I dag er det 9. september. Ja. Skal vi få det til å bli superbra 1. oktober, så må vi gi gass. Det kan ikke vi gi oss enda. Litt usikker på hva masse dette her er nå. Jeg tar resten av det jeg har. Men den er ganske snill. Jeg tror ikke det er noe svigreifen her.